Jens, og velkommen til ny video. Ikke en ny vlogg, men en video. Altså, hvis dere som alle som er før, så heter Alexander, og du har kommet til Alexander sin YouTube-kanal. Det er nettopp har blitt 18 år, og driver mye litt forskjellig, men i det siste så har jeg drømmet mye med vlogg. Men nå er det på tide at jeg rydder i skapet mitt, for det er sjukt lenge siden. Jeg rydder skapet mitt. Det må være et år siden nå. Jeg filmet en slik video. Jeg filmet egentlig sånn i høst og sånt, men så klarte jeg å slette de klippene. Smart var jeg. I know. Så jeg visste ikke det. Men endelig kan jeg liksom vise dere da. Dere skal bli med på å rydde skapet mitt. Det begynner med sånn 2-3 uker siden jeg. Det var veldig varmt å kunne rydde skapet. Men jeg ville prioritere å sole meg. Så i denne posen her. Så er det sommertøy. En svær pose med sommertøy. Det er masse sommertøy jeg kjøpte i fjor, og dere skjønner. Men som sagt, dette, ja, det er masse skapet. Jeg har sykt mange liksom gensere som er litt av. Vet du om du ser, men her så er det så mye gensere at jeg får ikke plass til flere genser. Her må vi liksom ha en liten ryddings. Så hvis du vil se hva jeg tar med meg, videre i skapet mitt, og ikke så er det bare følg med på videoen. Men før vi setter igjen så tenkte jeg at dere burde følge meg på YouTube, altså abonnere, kommentere, like, og følge meg på mine sosiale medier. Her er det så litt sånn jakker, og det trenger ikke riktig for de fleste jakkene. Jeg er ikke så sykt, men heldigvis jakker, og de fleste jakkene tar jeg vare på. Så det er egentlig det. Men gensere, jeg tenkte at den her kan vi gå over, egentlig, og så kan vi gå over. Ja, ikke enda gensere, så kan vi gå over veldig på kamera, men resten av klærne trenger vi liksom ta liksom timelapse. Men sommerklær og sånt som stemte på inn i skapet mitt, må tenkte jeg bare, hvis jeg slapp hvilken sommerklær jeg har akkurat nå da. Så det første, det er den Adidas genseren her. Den har jeg hatt 2 år, noe sånt. Den er veldig, veldig fin, og så er det liksom står på korgen da, Adidas. Den er svart, og den er liksom basic, og basic genser man har, så den tar jeg vare på. Den er ikke skiten. Så den tar jeg vare på. Den korgen her er fra Zara. Sånn pastellgrønn, eller lingrønn. Ja, det er sånn grønn. Lysgrønn, pastellgrønn vil jeg si. Den er fra Zara, som sagt. Kjøpte den i fjor sommer, eller noe sånt. Var det fjor sommer? Ja, det var det. Så den skal jeg ta vare på. Jeg skal igjen bruke den nå, da. Det kommer liksom... Det er jo fint vær, men det er ikke så varmt at du kan gå med t-skjorte. Bare t-skjorte og shorts, så er det en veldig fin ta på seg under. Så den skal vi ta vare på. Den her, fra Gina Gensen, heter jakka her. Fra Gina i ekstra smål, den tar vi vare på. Den elsker jeg. Og det er sånn en kosesett, som den så har slem buksa. Så den må vi ta vare på, forresten de plagene som jeg ikke skal ta vare på lenger kommer til å selge på Thais, og følg meg på Thais, det står i stedet her. Min Thais bruker, så det er bare følg meg der. Men den her tar vare på, elsker. Og så er det den strikka vesten her, kjøpte jeg vel for noen året, høst. Fra Ursul. Veldig, veldig fin, og den må jeg ta vare på, liksom. Den kroppa hette genser fikk jeg i fjor. Jeg har ikke så mange farger i skapet, så den her er veldig neon. Og den må jeg bare ta vare på, for den er liksom rett farge, og jeg må ha fargeklass til det som er sånn, ja. Den er fra H&M Basic, så ja, så står det NYX på her da, som dere ser NYX. Den her kommer jeg ikke ha hengende i skapet, for det står jeg der. Den her er veldig fin på vinteren, sånn den... Vet du hva, folkens? Nå skal jeg være ekstrem om meg selv. Kan jeg passe genser og sånn? Den har ikke brukt så sykt mye, så jeg tror jeg skal faktisk selge den. Den fra House i størrelsen Small. Den tog med til å selge for... Jeg har ikke brukt den genser på lenge nå, så jeg tenkte, vet du hva? Den selger vi. Den her er fra... Egentlig ikke morfaren min sin, men fetteren min sin. Den liker jeg å ta på meg noen ganger, så den tror jeg er for Big Book. Så den tror jeg skal vare på. Den er veldig fin, og det er lilla forhold. Jeg elsker lilla, og jeg er litt farge. Den her fra Hellandsen har jeg fikk vel for 2 år siden, på 16-årsdagen min, fra Hellandsen i størrelse små og sånn. Veldig, veldig fin, og den liker jeg faktisk godt å bruke, så den tar vi vare på. Så her nå så blir jeg kvitt med egen sir. Men også viser dere hvor vi skal gå.
her, folkens, så skal det gå over veldig fort. Så ja, jeg kan bare gidder ikke ha ansiktet mitt, som dere skjønner. Ja, så vi ser. Ok, så den genseren her, den fra Big Book i størrelse ekstra small. Den liker jeg veldig godt. Det var en spontan kjøp av meg på Big Book, men den liker jeg veldig, veldig godt, så den tar vare på. Nå slenger jeg alle klærne, da. Den beste jeg kjøpte i høst fra Reserve, det er min favorittbutikk. Den er veldig fin og hvit. Hvit wash av stoff med litt beige, så den liker jeg. Den er litt av sånn, på en måte, ull. Kanskje det er noen dager blir liksom kaldere der, og liksom greier til å bruke den. Den her strikka genseren her liker jeg veldig, veldig godt fra Cubus. Skal jeg flaskeappet til mamma, men nå bruker jeg den. Så ryggen er veldig, veldig fin, så den her liker jeg faktisk veldig, veldig mye, så den tar vare på. Ok, mitt nyeste kjøp, jeg tenkte, kommenter under om dere vil ha haul fra den siste tiden, for jeg har sett en litt for mye ting. Så det er da Gina Trikot, nei, ja, fra Gina, den her, det ser som li, jeg tror det var først li, for det så veldig ut som li, men det er sånn bare bomullskjorte. Små. Så den tar vi vare på selvfølgelig, for den er ny, og den var veldig plagget det siste, det er sånn. Ja, sånn for, det er ikke hvit, det er litt sånn turkis, det ser riktig mer turkis i virkeligheten. Altså, den her liker jeg ikke, så den må jeg dessverre selge, fordi jeg har ikke stor hode, egentlig, vil jeg si. Men den her, hvis jeg tar den på, så er det for meg hele sminka mi. Så den selger vi på Thais, mest sannsynligvis. Homes Divided, ja, merke. I Israel som var, skjønte ikke hvor, fordi den her halsen her, den er for lite for meg, så det må være dessverre. Selv, men den er egentlig veldig fin, men liksom halsen passer ikke meg helt. Den toppen her, den er fra Reserve, kjøpt i sommer faktisk. Og den ser jeg for meg til å vare på, for den kommer jeg til å bruke mye nå. Elsker. Den her, ja, det er en jakke vil jeg si, men det heter en genser da, fra The Norway Face. Den elsker jeg å bruke etter jeg dusjer eller chiller litt med, så den liker jeg veldig, veldig godt. Genser her fra H&M. En sånn fin basic genser, det er litt greit å ha, så den tar vi vare på. Nå går vi veldig fort gjennom her. Som sagt, den samme kargen i lindgrøn, men er sånn, det er sånn hvit-beige, vil jeg si. Så den er veldig, veldig fin, så den tar vi også vare på. Trykker genser her, gul fra Cubus. Den liker jeg veldig, faktisk veldig, veldig på, så den tar vi vare på. En veldig crop kargen fra Årsted, den liker jeg å ta under t-skjorter. Og sånn, så den har jeg alltid siden min, så den er veldig, veldig fin, eller under skjole og sånt. En flisejakke fra Calvin Klein, men Carly Trot i small. Den ble brukt mye på vinteren og sånt, men nå er det ikke vinter, så jeg skal ta vare på den. Den fra Sinse, den er helt love. Så den her tar vi vare på, så den er print, så det skjønner, det er veldig fin. Den bruker jeg ikke så sykt mye, så det tenkte jeg selger veldig billig mye, for den er fra Sinse i small. Så den selger vi. Oi, tidlig så er en svær, en pose med klær som skal gi bort, eller selger. Vi får se, vi må bare gå gjennom det. Nike, siden den her heter jeg på her, den må jeg ha, den er liksom med svisslappen min. Så den tenkte jeg ta på. Jeg bruker ikke så egentlig ofte, men den er bare de å slinge seg over en halv sommerdag og sånt. Den her er veldig morsom, jeg kjøpte den. Det er egentlig bursdagen til, eller jeg kjøpte den til bursdagen til mamma når hun hadde bursdag høst. Og så stjal den, fordi hun brukte den ikke. Så tenkte jeg at jeg brukte, og den er veldig fin. Den her kjøpte jeg i fjor, når jeg kjøpte den hosebosa altså fra Gina. En topp som kommer til å bruke sykt mye på sommeren eller noe, liksom. Love, love, love. Den her tror vi selger den fra, for det var konfirmasjonen, så den tror vi faktisk vi selger sånn cardigan crop. Nei, ja, noe sånt. Men dette er litt som en annen litt linje cardigan. Den har jeg hatt mange år nå. Den er fra New Yorker. Den er litt fin å bare slinge seg over på. Den tar sommerdag, eller på kvelden og sånt, så den tar vi bare på. Og så den her, blåskriven her, fra H&M. Love it, med striper som blå og svarte. H&M Basic. Tenkte jeg skal vise dere hva jeg har feiet bort, eller selv på Thais. Det der står jeg selv på Thais. Altså rundt av den buksa her, men det er litt ting. Og dette står jeg vare på. All this time, you're the only reason I'm not chasing highs, chasing highs.
what is love? Lately I've been wondering just what is love? What is love? I don't know. No one ever. Ja, nå har jeg prøvd å sette det opp fordi jeg tenkte vi skal gå. Så jeg tenkte vi skal gå over de kjernene her da. Altså sommertøy. Fordi her har jeg så skjoler. Ser så vidt, men her noen skjoler. Jeg tenkte en sommerskjole. Ja, vi kan gå over den. Og det faktisk, ja. Det noe vanskeligst. Det kan jeg bare si det med igjen. Med denne sommerskjolen her, med en blomster. Det kjøpte jeg i fjor, men det noe vanskeligst. Nå ser jeg det. Men så går vi de skjolene for det eneste jeg vil bli kvitt på selv på Thais. Det er det første vi tenkte vi stod på. For det fleste store skjolene er det vi beholder. Men ja, det første ting det dine skjørt. Jeg kjøpte i fjor veldig, veldig fint. Jeg har dessverre ikke innom, men litt mye finere. Mye finere sommerklær, så det skal vi ta vare på, så vi bare tar litt her da. Så er det en sånn fin rosa sommerskjole. Nydelig, og I love this. Ja, så den tar vi vare på. Den er veldig fin. Sommerlig åpne. Love it, love it, love it. Så kjøpte jeg meg det skjørte her i fjor sommer. Fra Sinse i Trasmål. Det er sånn fint beige krepp og kjørt, vil jeg si. Jeg tror det er kry for å kjenne seg som det. Men uansett, vi tar vare på, for jeg tror dere kan, ja. Jeg har lagt bilder av det kjørte her på min Instagram. Og en sånn veldig maxi fin sommerskjole fra H&M. Altså, min favoritt maxi skjole er faktisk den her. Det morsomste er at jeg er venninne med sommerskjole. Men det er veldig fin beige, og det er virkelig kjøpt, og det var helt, helt nydelig, så det må man selvfølgelig ta vare på. Den kjolen har jeg kjøpt for 2 år siden. Det var i det merket, en sånn veldig ny jobber, og den må jeg ha. Den sitter flatt her, den er fin. På kroppen min, hvertfall er jeg brød. Jeg kan ikke ha det på versjonen når jeg blir. Det sitter bra ut. Men vi tar vare på den. Ok, den shortsen her tror jeg jeg kvitter meg det for liten dessverre. Og ja, det er fargen merket Diverse, jeg tror jeg som også, den selger vi. Så en fin sommerskjort, altså. Jeg vet ikke når videoen kommer opp, men sånn i tredje, ja, fjerde runde så står jeg på et familieselskap. Familien min, resten av slekta min. Det er skjole fra kropp i smål. Og jeg tenkte kanskje så ta med meg den og ha på meg, for den er veldig, veldig fin. Men jeg kommer også å lage ut den fra den reisen der. Det skjørte her har jeg fått til mamma til, så det klarer jeg særlig ikke å bli kvitt eller kvitt i mamma, for det er så fint, og en sånn der dressbukse-shorts. Så jeg skulle kjøpe en sånn inblazer, men de hadde ikke dessverre inne, så det er litt sånn. Ja, men den her veldig fin sånn pynta shorts. Det skjørte her kan jeg ikke bli kvitt med. Og hvis det blir for lite gjennom meg, så kan jeg så sterk ikke selge det, for det her er det der jeg har tante med, og det skal jeg faen meg ikke selge, altså. Så den her skal jeg... Og så mine barn arven, fordi jeg ser faen ikke selv noe skjer ikke hans, tar hans skjorte. Så jeg dro et kvitt med et sommertøy, men det skjorte var for lite. Her oppe så kommer det å være skjort, og her toppen så jeg må gå over den tre skjortene her. Men her er jo da skjoler som står henne jo, sa. Så jeg har da ryddet her oppe, og nå er det mer henrytt, unyttøy og sånt. Han vil ta en annen dag. Ikke opp på kamera, men så sett da. Det er altså trendstøy, og... Men ja, skjolen. Den skjolen her, så tar vi ta vare på skjøret i fjor, og den er så ny. Det blir faktisk på bursdagen min, hvis det er så bursdagen min. Den her jeg liker jo å ta på meg en sånn underbakershorts. Den er fra Kapal. Den er også nydelig per, altså hvert, og så bruker jeg faktisk på 17 mai, så kanskje jeg gjør det også. Men den skjolen her, den er veldig fin i lang skjole. Vet du hva?
Alltså, jag vet, jag får köpa. Jag var inte ljusigt i rått. Jag köpte en kjol här den här förra året, så jag ser inte, det är inte kudde om. Det ser ut som en gravid. Och jag är inte gravid helt, och jag har inte lyst att se gravid ut helt. Men här må jag dessvärre sälja, så hvis du är intresserad. Jag tror den kommer till första. Alltså, folk, folkens, klär på min där som är runt sån 50-100 kronor, men man måste ta det för att sända mig helt hem. För det är mer lättare, syns jag. Det är lättare med helt hem. Och då måste du få ta det från 80 kronor, så till det verkligen så betalar 80 kronor. Och frakt, så hvis du köper ett bra för 100 kronor så 180, så det blir inte så jävla dyrt. 100 till, alltså det kommer 50-200 kronor, ja, du skjønner. Så det här ser bara gravid ut, och det är lite, det, jag vill inte se det som en gravid dame. Inte egentligen en dame, ja, det du skjønner. Så nå skal jeg ta inn kjolene. Jeg er ikke helt ferdig, forresten nå er klokka, altså, en time, det tar så lang tid å rydde skapet og klikke sende, det er derfor jeg ikke, ja, men nå så stengte vi å gå over her. Som sagt, her er da bukser, så vi kan, ja, over det her. Jeg tror jeg skal ikke fikk noen trends, du. Første er, det var disse Dina-bukser, må jeg faktisk dessverre selge fordi de er for små. Jo, det må jeg, fordi det er vist for små for meg, eller i leiden, det er egentlig mine favorittbukser. Men jeg må dessverre selge, størrelse 34. De er veldig for små for meg. Mine favorittbukser, så hvis du får tak i mine favorittbukser, så går vi på Thais. Så er det Bic-buksene, slem-bukser, størrelse 24. De her kjøpte vi fjor vår, og love. Må jeg bare ta dem, så jeg må dessverre sette dem i da. Det blir jeg liksom nærmere for, fordi de er egentlig... Og de sitter perfekt på, og jeg må huske hvilken størrelse her. Ja, 34, og jeg håper de har det fortsatt, for jeg synes ikke de begynner så grå. Jeg kjøpte de buksene her fra House i fjor sommer. Nå ser jeg ikke det, men det er nydelig. Nei, masse jeans her. Men de fra Bershka selger jeg, fordi... Nei, jeg vet ikke hva, de får jeg ikke brukt for, dessverre. De er veldig fine, men... Fordi jeg har brukt opp, liksom. Så noen slembukser fra Bershka, og de er denne her fra Flair, heter de. Ikke de har tjenelig, dessverre, men sy faen, de er så fine og brune bukser. Jeg var kjøpt inn i høst. Men jeg tenkte at den joggebuksa her fra Sinser kvitter vi oss litt mye, for jeg har lyst til å kjøpe ny joggetøy. Kanskje litt snart, og da endte jeg at man blir kvitt, hvis ikke så faktisk. Plasselskapet. Ja, og den pene buksa her fra Gina selger jo også, for den har jeg ikke brukt på mange år. Og tenkte, vet du hva, den får jeg ikke brukt fra Gina. Den buksa her fra yoga-buksa, den kaller fra Cubus. Fy faen, det er det deiligste av de buksene jeg har her. De buksa her, det er mensen. Perfekt, altså. Og den yoga-buksa her fra Lindex, fy faen, den har jeg hatt i mange år, og den passer for sånn, love, love, love. Det er sånn stoff, liksom. Det er egentlig de buksene jeg skal ha, og her er klær på stegbord, så det er mange klær jeg skal selge på Thais, og fjerne på Thais, og jeg har en sånn sak svær pose med også klær, så det må jeg gå gjennom neste uke, men sannsynligvis da jeg går gjennom det for denne uka har jeg faktisk ikke tid, og neste uke så tror jeg har tid, så hvis du har selget på Thais, så har jeg følget meg på Thais, det er egentlig det, så jeg håper du liker videoen, ta en stor tommel, abonner på kanalen min. Og en sånn neste video kommer vel sånn, så rydder ut mine sommertøy, og det blir sånn rundt slutt av september, oktober, noe sånt. Husk å abonner selvfølgelig på kanalen, like, kommenter, ha det ikke også, så dere så på deres kommentarer. Hei ja, følg på sosiale medier, da snakker vi neste video, forhåpentligvis. Hei.